Hallo. Hallo. Til alle dere som abonnerer på nyhetsbrevet vårt. Hva gjør vi nå? Vi er i studio. Vi var å spille inn en EP. EP-en skal hete Traveling Songs og kommer i februar neste år. Og nå er vi ferdige å track kompe, så vi holder på med vokalen. Alle låtene har på et eller annet vis noe med reising å gjøre. Mm. Ikke reisning, men reising. Reisning. Sveising. Sveising. Nice. Ja. Tøysing.